Norske kunsthåndverkeres temautstilling 2021 har tittelen Skog og et samarbeid mellom kunstfestivalen Greenlight District, Norske kunsthåndverkere Sør-Norge, Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall. For meg er skogen nærmeste nabo. Den har alltid vært tett og gammel granskog, inntil en stor del av den ble jevnet med jorden. Prosessen var brutal og sjokkerende, men likevel ubetydelig sammenlignet med de enorme ødeleggelsene som skjer på verdensbasis. Hvis skogen forsvant, ville det vært katastrofalt for alt liv. Likevel raseres enorme arealer skog hvert år, og med skogen forsvinner store deler av verdens dyreliv. I Norge lever nesten 60% av alle arter i skogen, men urskog, som gir oss mangfoldet, blir stadig mindre og mindre utbredt. Urskog utforsker kontrast mellom skog og hogd skog. Jeg arbeider med kontraster i farge og størrelse og plassering i installasjonen for å forsøke å formidle følelsen av hjelpeløshet, frustrasjon og tap av det urørte. "297 kunstnere og kunstgrupper søkte deltakelse på utstillingen, noe som viser relevansen og aktualiteten i temaet skog. De 33 kunstnerne som ble antatt, viser hvilken bredde dagens kunsthåndverk utgjør, både i valg av materialer, tekniske ferdigheter og kunstnerisk uttrykk. Norske kunsthåndverkeres temautstilling er et viktig ledd i organisasjonens formidlingsstrategi, og har som mål å vekke interesse for kunsthåndverk i alle deler av landet, samt være til inspirasjon regionalt, nasjonalt og internasjonalt. Utstillingen vises i Telemark Kunstsenter og Spriten Kunsthall fra 17. september til 31. oktober."